vi en sånn her test. For at nå har jeg ikke headset på, men det skal visstnok være innlagt headset i kontrollen. Skal vi se om det stemmer. En kort lydtest her nå da. Lydtest, lydtest, lydtest. Og hvis ikke dette her heller går, så nå har jeg testet streamen, den funker jo ikke. Prøv liksom å finne ut hvorfor, og ditt med daten. Uten at jeg egentlig finner ut hva det kan være. Og skal nærme, skal jeg aldri orke å sitte og spille. Og, ja. Ok, jeg tror at det er nok lydtest der da. Så ha det bra, folkens. Hei hå!